mer vackert i landet vårt. Kysten, fjellene og menneskene. Men det beste er kanskje havet. Få meg til å drømme. Nå for tiden så drømmer jeg om å bli Miss Universe. Jeg kommer fra Vesterålen, som da en av disse utrolig vakre plassene i landet vårt. Det helt eventyrlig, men det mangler en ting. En prinsesse. Så derfor har jeg meldt meg på Miss Universe. Men det en tøff konkurranse. Og jeg tror den som står igjen til slutt, den som best forberedt. Derfor trener jeg hver dag koordinasjon, utholdenhet og mental styrke. Jeg heter Amalie Helene, og jeg skal bli Norges neste Miss Universe.